Det er godt å høre. Det har seg sånn at da vi var på treningslær i Tyrkia i midten av mars, så måtte alle de nye spillerne ha et slags underholdningsnummer for resten av gruppa. Og hva er det vi valgte å gjøre da, Omar? Det vi valgte å gjøre da, er... Nå er du god, Ulf. Ikke mer musikk. Nå er du sterk. Ja, det vi valgte å gjøre, til motsetning fra ganske mange andre da, som kanskje synger en sang som også er veldig morsomt, så valgte vi å sette sammen en slags pakke med inntrykk av spillegruppa og noen av de støtteapparatet fra vi kom hit frem til vi var i Tyrkia. Det kan være små fakter, ting man sier og andre sprell da. Så vi satte det sammen i en liten rimbok, kallet et kompendium kanskje, som vi har limt sammen, og det har vi valgt å kalle for bakrom. Så da er det egentlig bare å sette i gang. I Liverpool så har du Firmino, Salah og Sadio. Liker du ikke det, kan du heller høre Roger Vimase på radio. Den er til Even. Hvis du skal ha deg en prat, er døra alltid på gløtten. Han sitter mer foran PC-en enn da jeg var 17. Så har vi vår trener Ole Hjelmhaug. Du nevner ofte at pasningen er slak. Ja, vi har skjønt det nå. Vi skal hamre ned bak. Denne her ble jeg ganske sjokkert over. Ja, vi bare kjører på. Når han skrur på countrymusikk i garderoben, da må jeg si stopp. Jeg er sikker på at Paul Adu er fanget i feil kropp. Med hans lure smil så er Frank Hole en joker. Har ofte skippet trening. For et godt slag med poker. Så har vi da kommet til Bjarne Langeland. Med Langeland så er det sjeldent noe kleint. Men en ting er sikkert. Du prater så sent. Robert Unheim har utrolig mye å gi. Han ble årets spiller her, og på brun og bli. Mats Bøgil er nok verdens slappeste mann. Står gjerne over trening, og tar Alexia når han kan. Nå tror jeg ikke Oscar Gonzalez, vår unge keeper, er her i dag. Men han var i Tyrkia, og derfor fikk han et rim også. Det går som følger. Første gang jeg traff Oscar, hadde han på seg lue. Oscar Gonzalez er nå blitt vår spanske flue. Einar Lye sine skudd har aldri vært noe dundrings. Han spiser gjerne tåneglene dine for å ordne seg en hundrings. Andreas Uland. Den er grei. Mot slutten av kampene er Ui ofte på felgen. Han kan ikke spille høstsesongen, fordi da jaktes det på elgen. Så har vi våre naprapater Atle og Ole Martin. Atle og Ole Martin er gode under press. Med babyolje og nakne kropper er de i sitt ess. Når det gjelder å prate, er Chris alltid på. Tips til innslag, Rogvi. Morgenshowet med Chris DeVoe. Så har vi Igor, vår nye keeper. Han er opptatt av renslighet og holder bilen fin. Lørdag etter klokka 10 kjører han Uber med Skodaen sin. Hahaha.
Don't try boom. Så har vi kommet til Andreas Jakobsen. Jakobsen har hatt mye skader, men har det faktisk godt. For uansett hva som skjer, så sier han helt rått! Brunes er bra trent og gir deg gjerne en flex. Men nå må du snart tilbake på banen, din lille Marie Kjeks. Så har vi da Rune Bore. Selv på krykker smiler du og er alltid på hils. En ting du er mer glad i enn fotball er en iskald pils. Det er det flere som er. Ola Johannes. Du løper som en hund, og det sier kanskje sitt. Men det er lov å slippe noen gloser ut av det nebbet ditt. Så har vi Sander Istanes. Med ditt store, flotte hår, så er det sjeldent en floke. Men slipper du ikke ballen tidlig nok, så begynner det å koke. Så er det en av våre nye spillere, Vegard Sjørstad. Han kom jo her på trening, det her er ikke noe rim nå, altså. Han kom på trening her for litt siden med en forbannede stor blåveis over øyet. Derav denne, eller dette rimet her da. Han sa han hadde spilt hockey forresten. Du har en god fot. Skal vi se. Du har en god fot, og du slår de lave og de høye. Alle vet du ikke spilte hockey. Den gangen du fikk deg en over øyet. Så har vi også en junior som heter Kalle, som ikke er her i dag, tror jeg. Og dette rimet fant vi opp etter han da. Der er det et fryktelig volum i kongen. Det er dere nødt til å vite. I forkant. Kalle er veldig flink på skolen og løser alltid gåten. Men du kunne ha fortalt oss at du har broren til Daniel Bråten. Christian Magnusson. Like fin brunfarge, om det er sommer eller snø. Men ærlig talt, Magnusson, du kan ikke skyte hver gang når vinkeren er død. Så vi kommer til Pål Fjellet. Med fotballskoene på, så føler han sitt kall. Vi trikser med jenter, han med tennisball. Men om Pål Fjellet så er det mye man kan si. Men du vet det er mye bra på TV også etter klokka ni. Den her er til kapteinen vår, Christer. For øvrig en forbannede legende. Han må lære sønnen sin matte og pi opphøyd i annen. Men når sønnen vil bade grytidlig en lørdag foran. Hold kjeft og legg deg faen! Så har vi da kommet til vår gode venn Simon Ness. Han har fått ikke én, ikke to, men tre forskjellige rim. Og det går sånn her. Ligger ute på kanten som en gjedde i et siv. Har aldri møtt et større surrue i hele mitt liv. Han drar over alt som er. Hvit, svart eller inder. Og jeg er enda til gode å se Simen sveipe til høyre på Tinder. Venstre, selvfølgelig. Venstre. Høyre, ja. Jeg vet ikke, jeg bruker ikke det greiene her. Jeg vet ingenting om. Men til slutt, med vår gode venn Simen så får man sjelden fred. For er det noe som skjer, så hører man alltid jeg er med!
måtte jo selvfølgelig ta med keepertreneren vår også, Stian. Ja. Som keepertrener lever han et liv i sus og dus. Over kista hans når han dør, skal det ligge en svær krans av snus.